Den 3. juni 1965, under NASAs romferd Gemini 4, oppstod en dramatisk mekanisk feil, når en luke på romfartøyet skilte seg fast på grunn av et til nå nyoppdaget fenomen kalt cold welding. Fenomenet tilsier at to biter metall ikke har noen måte å vite forskjell fra hverandre uten et oksidlag på overflaten. I et vakuum, som i verdensrommet, oppstår ikke dette oksidlaget, og elektroner kan flyte fritt mellom de to delene. Metallene flyter over i hverandre og smelter sammen. Jeg er interessert i disse mellomstadiene, i energier, materie og mennesker som går i oppløsning og flyter over i hverandre. Hvordan tanker og utsagn transformeres gjennom de forskjellige kontekstene de reiser gjennom. Immersjon er en term brukt innenfor spilldesign for å beskrive prosessene som lar en spiller leve seg inn i og fortape seg i en virtuell verden. Ifølge spilldesigneren Thomas Grip er vår følelse av selve mer flytende enn vi ofte tror. Opplevelsen av hva som er og ikke er en selv er i konstant fluks, og er preget av en slags feedback-loop mellom handlingene vi gjør og sansene vi får tilbake fra verden. På samme måte som det å spille gitar lar gitaren oppleves som en del av kroppen, vil fingre på et tastatur, en hånd på en datamus som skaper en respons på en skjerm, la hjernen inkorporere innholdet på skjermen som en del av seg selv. Uten denne loopen av input og forventet respons forsvinner fort illusjonen. Jeg er ikke lenger en lastebilsjåfør som leverer antikviteter i Kentucky. Jeg blir en person som sitter og trykker målløst på et tastatur. Hva skjer når man opplever at ens handlinger ikke har mulighet til å påvirke livet rundt en selv? Både på et personlig og på et politisk plan vil man fort føle seg fremmedgjort og miste følelsen av tilhørighet til verden og menneskene rundt seg. Jeg tror jeg leste et sted en gang, men jeg kan ikke finne det igjen, at katters hjerneaktivitet ikke endrer seg mens de sover. Men hvis man putter en katt i et mørkt rom uten noen former for sanseinntrykk, vil hjerneaktiviteten raskt synke til et nivå som om den var i et koma. Det kan hende jeg bare drømte det, men jeg liker tanken, og ikke være annet enn verdenen rundt seg. Jeg tar meg selv ofte i å romantisere rotløshet. Jeg vet ikke helt hva jeg selv syns om det, om det er noe fruktbart ved det, eller om det bare er destruktivt. Men tanken er forførende, å ikke høre til noe sted, å sove på et kapselhotell i Tokyo, gi opp og prøve å sette et avtrykk, eller jobbe for en eller annen håpløs idé om stabilitet, og bare flyte med, sauses inn i en masse av mennesker, og miste seg selv i en større helhet. Heat death, eller The Big Freeze, er en teori om endepunktet til universet. Ifølge denne teorien vil energien i et lukket system alltid bevege seg mot et ekvilibrium, en utjevning. Enhver handling eller hendelse vil produsere en liten mengde varme som vil spres utover i et uforutsigbart og kaotisk mønster. Dette er energi man ikke kan få tilbake igjen, uten å bruke mer energi på å samle det igjen. Hvis universet er et lukket system, mener forskere at slutten på universet vil være når det ikke er noen potensielle kilder til energi igjen. Jeg synes ofte det er nesten litt betryggende å tenke på at helt til slutt, når alle stjernene har brent ut, og all varmen har spredd seg jevnt utover, vil alle spenninger løses opp, og alt kan endelig ligge stille. Selv om det ofte føles som en betryggende tanke, ser jeg det nesten som en plikt å gjøre motstand mot denne entropien, å finne mønstre og systemer i totalt kaos, eller å finne mening der det ikke er noen åpenbar mening. Eller la en mekanisk feil på et romskip få lov til å handle om kunst.